Da skal vi starte. Vi skal starte en ny uke, og i uka her så har vi forflyttet oss. Som sikkert mange skjønner, så er vi ikke i Trondheim, for det alt for fint vær. Men vi har forflyttet oss, og nå er vi, jeg vet ikke helt hva det heter, men det er nærme Tønsberg. Og vi har jo egentlig noen ganske gode nyheter, det må vi jo si. Så jeg tror vi egentlig bare skal starte, og så skal vi ta ting litt underveis. Men det første jeg må gjøre er å få på meg noe utstyr, da. Så jeg må jo starte med å få på meg treningsutstyret som vi skal ha. Og det er klart, nå har jo jeg en kjempefeil her, da. Jeg har jo ikke barbert leggene mine, så jeg har jo en veldig ulempe når det kommer til det som vi skal gjennomføre nå. Fordi at som syklist, som kanskje da mange skjønner, med klærne her, så må du ha barberte legger. Og det har jeg ikke. Men det er det første jeg skal gjøre når jeg kommer hjem. Det er helt sikkert. Så her ser jeg gutta ut. De kan jo snu deg nå. Kan snu kamera og vise at liksom vi er på. Her er gutta. Jeg må jo få på meg noen sykkelshorts. Klær jo inn her. Skjer jo det. Ja, det skjer det jo. BRB, som får skifte. Og bare sånn at dere vet det, sånn her skal man jo ikke ha bokser i. Så da må vi gå litt bak her. Går jeg skikkelig. Skal det så lengt? Snakker vi her? Ser ut som en million. Det ser jævlig bra ut. Ser ut som en syklist. Eneste som er satt her, da. Fylla som ligger utover her, det skal bort. Det er ikke helt innenfor på, se her, her er litt bedre her. Mangler tan da, Janus er litt mer tan. Det skal da sies at jeg har jo hvite sko igjen. Hæ? Jeg har jo hvite sko igjen, men jeg vet ikke om det betyr at jeg da har syklet mye mindre. Det er jo kanskje det det gjør, så... Ja, men det er viktig med hvite sko. Føler jeg meg faktisk ganske bra, jeg klærne her da. Det gjør jeg. Så... Det er bra. Og Vabo tok en liten føring der også. Ja, du ser i hvert fall litt profit da. Ja, det er det viktigste. Nå har han her. Nei, brutt! Du må ha med deg faktisk tang, hvis du skal punktere. For jeg var på tur, og så hadde jeg ikke med tang. Nå måtte jeg sykle 10 minutter til en kompis, og så hente tang i et hus. For det er alltid viktig å ha med seg tang for å få til noe. For det er en buffe inni som tetter hullet, men hvis det er for stort hull, så tetter den ikke. Og da må du ta en slange i den. Hva er du føler nå? Nå er jeg deilig å være... Det hele var ferdig med første sykkelturen for i år. Følte meg som sagt veldig rask underveis der. Fikk gått i et lite brudd. Knallfornøyd. Men nei, det er artig, og det var... Jeg må si, det er en fin gjeng. Det er artig å være med å trene på noe som man er dårlig på. Jeg elsker å bli bedre i ting. Og det føler jeg at jeg kan bli noen. Så jeg har mange muligheter og gleder meg masse. Og så er vi jo nå kommet sånn at vi er ferdig med dagens økt. Vi er ferdig med det vi skulle gjøre her. Nå skal vi etter hvert begynne å ta turen til Trondheim. Vi er jo ikke ferdige å filme vloggen ennå. Vi har jo bare så vidt startet. Men vi tenkte at vi ville vente med å starte vloggen til vi kom hit. Så... Nei, det tror jeg blir... Jeg skal fortelle dere litt. Vi kan fortelle dere litt mer om samarbeidet og det som skjer etterpå. Det trenger ikke å bruke tid på nå. Men det er i hvert fall veldig, veldig mye spennende som skal skje. Så nå tror jeg vi skal få over oss sykkelklærne og ta på oss en shorts og en t-skjorte. Og så... skal vi etter hvert begynne å sette turen mot Trondheim. Men at dette blir bra, det er ikke noe tvil om. Du ser i hvert fall proff ut nå. Følingen er veldig kort, men vi skal kanskje være det. Jeg tror vi skal være sånn også. Jeg er jo en smål, vet du. Må holde meg nå inn her, sånn at den sitter. Så, nei, her tror jeg blir bra. Så nå er det
sykkel og alt er på plass her nå, så det her blir knallbra. Nice. Så. Planen er å sette hvertfall igjen. Ikke i førsten. Det er sånn det, eller? Ja, det gjør jeg. Jeg prøver på noe litt nå. Har du truffet på mange? Jeg har truffet på én. Av, jeg vet ikke, million skudd. Hvem som leder? Det er uavgjort nå. Ok. Ja, det skulle jeg ta med ut i. Det er bra om man bare gjenger ut igjen. Bra! Jeg er best å kjøre med sko nå. Og jeg skal sitte. Sett i meg bil! Altså, jeg kan jo bare gå inn og skifte. Det kan ikke du! Jeg må gå i bilen og skifte. Sykt deilig for Johannes, da. Ja, der fikk jeg hull i skjorta. Ja, det er det du må si uavgjort nå, da. Ja, uavgjort. Hva føler dere nå? Ja, hva føler vi nå? Nei, jeg føler meg i hvert fall litt bedre. Jeg kan jo bare gå inn og skifte. Jeg føler meg jævlig bra, også. Fem vann gammel i skoene. Sånn gikk den kampen. Ja. Da er klokka 14:15. Ja, det er så sykt. Det er så trøtt. Og jeg har egentlig sovet ganske... Jeg har sovet siden 11. Pappa og Ola våkna bare at jeg må ta seg noe drikk. Ellers vet jeg... Våkna det vondt hvis det ligger sånn her. Jeg har ikke sovet meg en gang, så jeg gleder meg til det. Nei, det har du valgt selv. Ja. Men det er bra for oss, eller meg. For da har du sluppet ikke hvert. Så nå har vi kommet igjen til Trondheim. Ja. Jeg tror det som egentlig skjer nå er at vi sier takk for oss. Og så... For det her var egentlig planen til at dette skal være hele bloggen. Vi får se hva som blir alt. Men i hvert fall, takk for nå. Og så ser vi om vi ses enten i løpet av helga, eller neste uke. Ingen vet ennå. Nei. Men nå... Jeg er øynene mine som et lim her, så jeg får ikke dem opp. Ja. Så vi har vært å kjøre hjem. God natt. Natta.